Hallo! Hjertelig velkommen til en ny video. Vi skal reagere. Denne gang skal vi dukke inn i statskanalen sine arkiver, holdt jeg på å si. Mange av dere har anbefalt meg et nytt program som de har kommet ut med. Jeg tror det er flere episoder. De er ganske korte, men programmet heter Mobilflirt. Og jeg vet ikke, det er vel en klassisk sånn der datingprogram krysset med at de skal snoke i sakene til hverandre, så se om de blir liksom match made in heaven. Jeg vet ingenting, og det er jo egentlig det beste. Uansett, før vi setter i gang, du må gjerne abonnere på kanalen hvis du ikke har gjort det. Gjerne skriv i kommentarfeltet om det er noe du har lyst til å se meg abonnere på. Ja, kommenter det også hvis det er noe du har lyst til å se meg abonnere på eller reagere på i fremtiden. Uansett, la oss dukke inn i mobilflørt. Det jeg håper å finne er at han er ordentlig, og at jeg håper å se at han snakker fint til mor si. Det var gøy hvis du bare gikk gjennom telefonen og var sånn, så meldingsloggen mellom han og mamma og så sånn, din drittkjøring, jeg hater det. Da hadde jeg faktisk stått her. Da hadde jeg dratt. Men de har dart der. Hvorfor må vi sitte her? Se om jeg her vil ha mye eller spille til dart. Det er mye gøyere. Det her er fryktelig. Navbudsjett, se for de blomsterne, så har de fått et glass med et eller annet drikke. Bare plassert dem der. La mobilene gjøre underverker, ok. Den er grei. Går bra? Ja, det går bra. Du er nordlanding. Ja. Oi. Hvor er jeg fra Nord-Norge gjør det på? Bodø. Bodø? Hvor er du fra? Du er fra? Harstad. Harstad! Ja. Å, dette kan bli farlig! Dette kan bli farlig! Å nei! Nå svetter jeg allerede episode 1, og vi har... Harstad-væring. Hvis hun driter seg ut her, så driter hun på hjemmebyen min. Men det har vel kanskje jeg gjort noen ganger fra før, altså. Jeg skal ikke klage på frøken Nicole her. Ok. Jeg ser du har mye varsel, ass. Jeg er ikke så flink å sjekke meg med. Du har mange uleste e-poster. Hva er dette? Inkassovarsel? Skal du ikke betale regningen din, Nicole? Hva er det du holder på med? Du er en ondsel, altså. Ja, men jeg kan også være litt konemateriale også. Ja. Så det spørs på personen. Ja. Oi, det er øverst faktisk. Hva så vi der? Ser dere det notatet der på midten der? Torget 11 Larvik. I morgen klokken 10. Dette, hvordan skal du komme deg ut av det her, Nicole? Dette er... Oi, jeg håper han gransker dette ganske nøye. Det er venninna mi i pulelista, faktisk. Kom igjen, der er din. Ja. Wow! Har du skrevet Vent. Litt om hver? Ja, nesten er det kommentarer som er verdt å ta med. Altså, jeg har egentlig det samme på min telefon. Altså, ganske lignende, egentlig. Bortsett fra at det er rangering av Eurovision-kandidatene med en liten kommentar ved siden av. Hun er liksom nummer 34, 7 av 10, hadde liten tiss, men fikk meg til å komme når han gikk ned på meg, mens jeg har Portugal, 7 av 10. Likte stemmen hans, frisk pust, låta er fin, men blir ikke helt blåst bort. Tenker det bra å notere ting da? Det er bra, jeg liker sånne reviews, jeg gjør det. 7 av 10, hadde liten tiss, men fikk meg til å komme. Ja, det er viktig. Omvendt banantiss, så var det vanskelig å ri igjen. Ja. Det er detaljert altså. Ja. Dette er skummelt, fordi det her kan fort være folk jeg kjenner. Vi så, eller sånn, jeg vet jo ikke om hun har, om denne lista er mest oppe i Harstad, eller om den er, altså sånn, sure. Jeg er bare glad de sensurerer navnene, fordi jeg har ikke lyst å vite detaljer om kompisene mine fra dette perspektivet. Det har vært litt morsomt da. Jeg prøver å ringe mor, du. Hun er sikkert på jobb. Oh. Hallo? Hey. Oi. Du ja. Er stor, jeg blir tid. Ja? Er det du som er på deg med sønnen min? Er det samtykke? Det er jeg som er så heldig, ja. Hun er politi! Du snakker nordlending også. Ja, det er nordlending jeg også. Så det her var jo match made in heaven. Men jeg må dessverre meddele at du er pågrepet, siktet for å filme folk uten samtykke. Hva er det her? Hun må jo ha vært med på det. Men jeg mener, det er fortsatt litt klint og litt... ja. Jeg er i hvert fall veldig glad i han, og han er veldig glad i meg. Ja, det er bra. Det er det jeg var ute etter også. Det er veldig viktig for meg. Nå er det nok, mamma. Takk. Ha det. Kos dere masse, men husk at jeg også har håndjern, så ikke prøv det. Du har ikke noe puleliste. Den heter ikke sånn som din, så heter ikke knulleliste. Den heter sikkert sånn der regnskap 2015, eller noe sånt. Det er den beste måten å skjule noe som er ytterst privat, det er å bare kalle det noe skikkelig kjedelig. Det er notater da, skal vi se. Ja, notater er det verste. Byggeliste, ja.
Hate my parents. Ja, men det er for at folk skal gå inn og se, ikke sant? Ja, ja, det er hyggelig det. Hate my parents? Jeg ville fortsatt vært litt nysgjerrig og litt bekymret hvis du kalte et notat for hate my parents. Ja, men det er bra. Det er bra. Så bra. Ja, det er faktisk veldig bra. Hvorfor? Jeg har ikke lyst. Jeg er på nettleseren nå. Oi, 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 hva har vi her? Vi har Attitude sandaletter sort. Oi, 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 og så har vi flere førere fikk fartsbot fra Dagsavisen. Les hun Dagsavisen. Vet du hva? Date is off. Nei, skal ikke ha noe med det å gjøre. Jeg likte det, så det hun søkte på. Stepbro og stepsister og milfaktige greier med yngre gutter. Jeg liker ikke måten han snakker på. Jeg synes det er litt ekkelt. Spesielt når han sier det der, med en sånn litt sånn ASMR-tone. Jeg har lyst til å dusje, og komme meg vekk herfra, og ikke komme tilbake. Damn, jeg vet hva jeg liker. Jeg liker det jeg liker. Shit, det er nice. Ellers takk. Ellers takk. Det er din tur. Du får gå inn på min telefon og bare se det du har lyst til å se. Jeg går først på notater, jeg. Liggelista 2020. Ja. Det var... 37 pluss. Vent. Er det her alle notatene hennes? Alle notatene hennes er liggelista 2020, liggelista pluss, liggelista 2019, og... Jeg så på deg, og gir faen. Jeg vet ikke, han har sikkert prøvd å skrive en sang eller noe sånt, men dette er alt. Er det den? Det er den. Ja, men skal ikke kjinse den. What? Det var en grei, liksom. Nei. Hør. Her er det fryktelig mye å ta tak i, no pun intended. For det første, du har tatt bildet av tissen din. Slutt med det. For det andre, det er en random sånn Snapchat-QR-kode oppe i hjørnet. Ikke ha den med, det er rart. Jeg vet ikke om det er din egen eller andre sin. Uansett, slutt med det. Nummer tre. Du spiller FIFA Ultimate Team i bakgrunnen. Mens du har tissen i handen og tar bilder av det. Det er så sykt på så mange nivåer. Altså, hva er det her? Nei! Men så seriøst, hvem er du har på midtbanen der? Er det sånn legendekort, eller hva er det? Det er ikke en fyr jeg har lyst til å dra på date med igjen. Nei. Men jeg tror ikke noe. Jeg har vært veldig gode venner og lagt god stemning på fest, tror jeg. Jeg husker ikke helt hva jenta heter. Ja, nemlig. Var det Marte? Ja, ikke sant. Celine. Og Celine. Ja, Marte og Celine, det er ikke så nærmere hverandre. Det er ikke... Nei, det er ikke i nærheten. Hva er det du driver med? Jeg er kunstner og fotograf. Oi! Og så jobber jeg på Japanfoto på Sandvika. Ved siden av. Ja. Trudde begynte å si at hun jobbet i Japan. Altså, jeg vet ikke, det er jo kult å jobbe på Japanfoto. Jeg kunne tenkt meg å jobbe på Japanfoto, men det hørtes bare litt mindre kult ut når jeg sammenlignet med å jobbe i Japan. Jeg synes håret ditt var dritkult. Jeg har også lyst til å klippe meg som, jeg vet ikke om jeg tør. Jo, du må tørre. Ja. Hver gang det er sånn mental breakdown-fase, så gjør jeg noe med håret mitt. Ja, men det er... Hallo, dette er ikke en vanlig date. Dere skal ikke snakke og få kjemi. Og liksom være... Nei. Dere skal ikke flørte. Dere skal se på kleine ting på telefonen. Så vi har content her. Jeg må reagere på noe, ok? Er det du som har tegnet? Det er jeg som har tegnet. Oi. En gammel tegning. Kjempegult. Fint. Ok. Jeg vet bare med så stor sikkerhet at hvis jeg hadde vært på et sånt program, så den første mappa jeg hadde åpnet er en spillmappa som er midt på skjermen der. Hva slags spill er det? Hun har ikke Pokémon Go engang. Hun har noe... Har hun... Er det Tetris jeg ser? Hva er rett og slags menneske? Skal vi se. Messenger, tre stykker faktisk. Hun har tre stykker på Messenger. Hun har tre Facebook-venner som hun en eller annen gang har snakket med på Messenger. Hvordan våger du? Hvordan skal jeg klare å stole på deg når du har tre venner på Messenger? Grr. Når klokka er 13.14, og du rakk ikke å snappe 13.12 til vennene dine. What does that mean? 13.12 betyr fuck the police. Oh, wow. Du er der. Ok. Jeg liker bare å se hva notatene heter her, og de som de antageligvis ikke gir noe oppmerksomhet. Altså, det er et notat her der det står... Atle Antonsen, lesbisk. Så, ingen ytterligere tekst. Det er bare det. Et notat som bare heter det. Jeg liker også det som heter Virginia Hairy Ass Hero Aurora. Ingen ytterligere tekst. Det var bare det. Hadde lyst til å skrive det. Mitt navn er Niklas Klein. Jeg er 24 år. Jeg er en veldig tålmodig person. Er det her tull? Er det tulleprogram? Blir jeg lurt? Niklas Klein? Jeg føler det her som tulleprogram nå. Der jeg har noen sånne karakterer. Og bare gir deg en sånn tullenavn. Hvis noen husker kollektivet, back in the day, de ga folk sånn tullete navn. Jeg føler det er det de har gjort nå.
Jeg er Jenny Huse. Jeg er den kuleste personen i hele verden. Wow, fra Oslo. Okay. Hva skal jeg si? Jeg er perfekt. Ja, ikke sant? Da, oi! Ja! Ja, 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 ja! Ja! Morna, eller... ok. På her kjenner vi jo litt fra før, gjør vi ikke det? Hva er det man skal si? Jeg har... Nå holdt jeg på å si at jeg har vært borti Jenny Huse før. Ikke ta det ut av kontekst. Aldri vært fysisk i nærheten, men har sett noe av hennes kunst, og det er ikke bra. Nei, på sånn innholdsbasis, så synes jeg at det er ganske slett. Men hei, jeg mister hjernen. La oss bare se. Jeg håper på en naturlig søt jente som er åpen og klar for å snakke litt og sånne ting. Hvor er du fra? Jeg er fra Oslo. Seil, hvor da? Jeg er fra Furuset, i utgangspunktet. Ok, hvem er det som... Jeg kjenner ingen fra Furuset. Nei. Hva med deg? Fikk det å høres ut som det verste i verden. Jeg kjenner ingen fra Furuset. Hva gjør du egentlig med livet ditt hvis du ikke kjenner noen fra Furuset? Kom an. Jeg liker å male. Å male? Å tegne. Jeg er veldig kunstnerisk av meg selv. Ja, det ser jeg jo, eller det legger jeg jo merke til. Gjør du? Ja. Seriøst? Ja, ganske tidlig. Seil? Ja, synes du den var fin, eller? Ja. Hva er det for noe? Du må si ja, ordentlig. Du må ikke si... Ja. Det virker ikke genuint i det hele tatt, Niklas. Det virker bare kleint. Ok, jeg skal slutte. Er du eksen til Line Meister? Ja. Ok. Ja. Men jeg er... Ja, da skjønner jeg hvorfor de satt deg sammen med meg, fordi hun er jo veldig kul. Og det er jo jeg også. Ja, det er bra. Det er ikke... Neida, det er sympatisk. Det er sympatisk sagt. Linnie er kul, og hun er jo også kul. Så det her er jo en bra match. Men jeg vil slå av og gå og legge meg. Ja. Å, så fint bilde! Det er lenge siden, tror jeg. Å, det var så kjekk at det kiler i magen min! Er det sant? Nei, jeg bare tuller med deg. Ok, da fikk jeg den. Ja, jo. Det er brutalt. Det er, vet du hva? Jenny pluss 1, det var litt morsomt. Litt dårlig gjort, men morsomt. Ok, jeg er inne på en liste her hvor det står min navn, ja. Og så på en måte noe beskrivende om vedkommende, kanskje? Ja. Er det liggelista di? Nei, det er alle de jeg har klippet håret til. Sær? Nei. Oh my god, mikropenis? Du må ikke si det høyt! Jeg hater når kundene som jeg skal klippe og frisere håret til, jeg hater når de har mikropenis. Det er liksom... Det gjør hele den klippejobben så mye vanskeligere. Ja, jeg tenker rett og slett vi gir oss der. Det var noe fjes her. Jeg ikke hadde tenkt jeg skulle få se. Er jeg glad for at jeg så dem? Uansett, du må gjerne like videoen hvis du synes det var gøy. Kommentere dersom du vil se meg se mer av det her, for det er flere episoder, tro det eller ei. Du kan også kommentere om det er noe annet du har lyst til å se meg se på og reagere til. Husk å abonner på kanalen. Det er skikkelig kult og det er helt gratis. Så bare gjør det, så snakkes vi i neste video. Adieu, og takk for maten.